katastrofe! Norway Cup har det fint! Jeg hadde kjøpt en to stjerners lugar. Jeg ser Skagen passere meg bak. Etter den 15. meteren i barn, sa hun: Jeg hører bedre skyde. Det er suverent. Vi forstår innanen ikke. Innanen ikke. Innanen ikke. Jeg og dama er forstår. Innanen ikke. Innanen ikke. Innanen ikke. Daus, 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 pølsemann, pølsemann. Daus, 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 pølsemann, pølsemann. Daus, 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 pølsemann, pølsemann. Daus, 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 daus. Sola skinner på galleri med den ferskeste sushien i Pattaya by. Har du det fint, eller? Til Pattaya en vinter blei værfast. Kjøpte meg tombygde hus, kun et steinkast unna en frøken som serverte sushi. Hei du dæven, det jeg tror jeg blir kurslig. Bli med oss en gang. Sola skinner på galleri med den ferskeste sushi i Pattaya by. Sola skinner på galleri med den ferskeste sushi i Pattaya by. Kan jeg få med alle som er her i dag på å hoppe litt, eller? En, to, tre, hopp! Til Pattaya. Tusen takk, ja. Tusen takk.